Da skal vi ha tre kvelder om romerbrevet som ikke henger så veldig sammen. Det hadde jeg sikkert ikke gjort uansett om jeg hadde prøvd på å gjort det eller om ikke. Men nå skal jeg ikke prøve på det en gang. Så i kveld blir i kveld, og så er det to kvelder til. Og jeg ikke i tvil om hva jeg skal ha med i kveld. Hvis du leser romerbrevet, så tar det 1 time og 11 minutter. Hvis du leser med sånn en profesjonell hastighet, sånn som skuespillere gjør. Jeg har nemlig sånn en lydbibel, er det det heter? Lydbibel, ja. Og der ser jeg at det er 1 time og 11 minutter, og hører at en kjent skuespiller i Norge leser romerbrevet på en behagelig og adekvat måte. Så da vet du cirka det. Cirka en god time. Leser du uten lyd, så er det kanskje bare ned i 50 minutter, vet jeg ikke. Og jeg vil anbefale, hvis noen har lyst til å forstå romerbrevet, eller forstå mer av romerbrevet, gjerne ta lest det 2-3 ganger. Bare les det. Jeg hører på det i bilen, for eksempel, og bare hører det. Og Paulus skriver ganske sånn lange setninger med mange komma, og det er nesten glemt hvordan denne setningen egentlig begynte på en måte. Og sånn. Men det å ha lest det 2-3 ganger i litt sånn nær tid, gjør kanskje at det er lettere å ta de lange setningene. Så det var tips nummer 1. Les romerbrevet. Gjerne 2-3 ganger. Eller hør det. Eller les det i lag med andre. Og det en da ser, når du leser de 16 kapitlene, og særlig de første 8-9 kapitlene, så ser du at det går veldig mye igjen at det er snakk om tro og gjerninger. Og der ønsker jeg å starte. Og da tenker jeg at på en måte, dette er litt sånn overskriften for meg når du leser romerbrevet. Ikke pent akkurat bare det kapittelet eller bare det kapittelet, men når du leser romerbrevet, så er det veldig mye snakk om tro og gjerninger. For eksempel romerbrevet 3.20, nå har jeg bare med 3 eksempler, der sånne ord blir brukt. Der i romerbrevet 3 og vers 20 så står det «Derfor blir intet kjød rettferdiggjort for ham ved lovgjerninger». Ok, så du går ikke gjennom å bli rettferdiggjort ved lovgjerninger. Eller litt lenger ut i samme kapittel, i vers 28, «For vi er overbevist om at mennesket blir rettferdiggjort ved tro uten lovgjerninger». Eller romerbrevet 5.1, «Da vi nå er rettferdiggjort av tro». Det er sånn ting å si. Det går an å være rettferdiggjort av tro. Og når du er det, da har du fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Er du ikke med? Dette er sånn noen, 2-3 sånne kjernevers, eller typiske vers i for romerbrevet. Og Paulus, han snakker jo veldig mye om forskjellen. Ja, han snakker om forskjellen mellom den gamle pakt og den nye pakt. Han snakker om hvor fordelen har jødene med at de er i slekt med Abraham og Moses. Og hvor fordel har de av det, at de er jøder. Og hvor ulempe er det å være hedning og ikke være i slekt med Abraham, ikke være jøde. Og det diskuterer på en måte og snakker Paulus om i romerbrevet spesielt. Og derfor er den første tingen vi skal snakke om nå i kveld, det er kort og godt, hva er tro? Når det er altså sånn at jeg kan være rettferdiggjort av tro, og det ikke er lovgjerninger, hva er det for noe? Hva er tro for noe? Og hvordan kommer jeg til tro? Det vil jeg snakke litt med dere om i kveld. Er det greit? Og da kan det skje at noen her kanskje ser Jesus som sin frelser for første gang i kveld. Det har jeg tenkt på. Det er det største en kan be om, og det har jeg bedt om, og jeg er forberedt på at det kan skje. Det burde du jo bare være. Det kan være at du ser Jesus som din frelser for første gang. Og det kan være at du ser Jesus som din frelser akkurat inn i en situasjon nå. Du vet han er frelseren din, og du hører Jesus til, men det er noe akkurat nå som er vanskelig for deg. Kanskje du i kveld ser at Jesus er din frelser. Det er det Paulus først og fremst vil med romerbrevet. Det er forkynner Kristus, han som rettferdiggjør syndere. Så hva er tro? Hvis vi bare leser noen vers i romerbrevet 10 og vers 6-17. Romerbrevet, kapittel 10, og vers 6-17. Kjære Jesus, jeg ber meg at du må være her med din Hellige Ånd for navnet ditt skyld. Jeg ber spesielt for deg med dårlig samvittighet, eller noen som vet at ikke de ikke hører deg til en gang. Ja, jeg ber egentlig for alle. Jeg ber meg at vi må få sett deg. Amen. Så da leser vi de versene i lag her.
Men rettferdigheten av tro sier, si ikke i ditt hjerte, kolon, hvem skal fare opp til himmelen, det vil si for å hente Kristus ned, eller, kolon, hvem skal fare ned i avgrunnen, det vil si for å hente Kristus opp fra de døde? Det sier altså ikke rettferdigheten av tro. Hva sier den? Ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord, det som vi forkynner. For dersom du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud reiste ham opp fra de døde, da skal du bli frelst. Med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. For skriften sier, «Vær den som tror på han, skal ikke bli til skamme.» Her er ikke forskjell på jøder og greker. Alle har de samme Herre, som er rik nok for alle som påkaller han. For «Vær den som påkaller Herrens navn, skal bli frelst.» Men, hvordan kan de påkalle en som de ikke er kommet til tro på? Og hvordan kan en tro på en som de ikke har hørt om? Og hvordan kan de høre uten at det noen som forkynner? Og hvordan kan de forkynne uten at de blir utsendt? Som skrevet står, hvor fagre deres føtter er som bringer fred, som bringer et godt budskap. Men ikke alle var lydige mot evangeliet, for Jesaja sier, Herre, hvem trodde vel det han hørte av oss? Så kommer da troen av forkynnelsen, som en hører. Og forkynnelsen som en hører kommer ved Kristi ord. Her skal vi først stoppe med vers 13. For hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Det er et vers som mange kan, og det er et godt vers. Og så er min overskrift nå her. Vi velger ikke Gud. Vi velger ikke Gud. Og da kan jeg fortelle litt om min bakgrunn. Jeg er født i 1973, begynner å bli ganske lenge siden. Men jeg kan fortelle dere at det er ikke mye som forandrer seg, egentlig. Men når jeg var ung, på både mitt eget bedehus der jeg bor, men også i nabobygden, vi reiste litt rundt forbi på ungdomsting og på konserter og på happeninger og juletrefester og alt mulig sånn. Så var det en helt vanlig opplevelse for meg at forkynneren står der fremme, gjerne to. De akkurat fortalte et par gripende fortellinger om noe. Det kunne være faktisk ganske ymse hva de fortalte om, men det var gripende. Rørende. Du ble beveget av det. Er du med på den? Og gitaren var på plass, og lommekluten. Det var sånn en tøystykke du har. Ja. Ikke papir. Men i en tid du resirkulerte din egen snott. Og nede i salen da, så sitter noen og er beveget, altså noen er med på det, kjenner at jeg er beveget, jeg er med på det de snakker om, og så var det da, så skrev jeg at, og noen gråter, så kårer han ut og røyker. Dette var jo før røykeloven, men temaet da måtte han ut og røyke. Er det ikke med? Dette er settingen. Dette er en helt vanlig lørdagskveld for meg. Helt alldeles vanlig lørdagskveld. Kameraterne mine satt rundt meg, og noen var litt med på det som ble sagt, noen var ikke med på det som ble sagt. Og så kom det igjen et spørsmål litt sånn, når det begynte å nærme seg slutten på møtet, som kanskje skulle ha vært for en stund siden, for å være helt ærlig, men i hvert fall nå er det snart slutten. Er det noen her som vil bli frelst? Eller er det noen her som trenger en fornyelse? Eller er det noen her som trenger forbønn for noe annet? Eller som kanskje er en syk slektning. Eller kjenner du at du har et behov for noe? Litt sånn treg materie. Med på den? Bli litt stille. Halvveks klein stemning for noen. Andre var kanskje mer med. Forsøk nummer to der fremme. Vi tar siste vers om igjen. Med reisokket. Så synger vi siste vers om igjen. Og så skal ikke du tenke så mye på Simon og sånn, da skal du tenke på deg. I litt mer seriøs stemning, litt mer stille. Men vi synger jo da. Ny idé. Nå lukker alle øynene. Og så skal de som vil rekke opp i hand.
Men dere skal lukke øynene, og så skal vi her fremme se hvem som rekker opp i hånden. Så da du på en måte trygg. Du driter deg ikke ut. Og så etterpå, nå kan alle som rakker opp i hånden komme fram. Så der ryker litt den logikken. Så du lurer ikke meg neste gang. Er det meg? Men av en grunn så skjedde det veldig ofte, og jeg la merke til at det skjer veldig ofte, at oi, steiken, nå gikk jo de fram, de som vi ikke skulle se. Men dette var en vanlig opplevelse for meg i bygden rundt der jeg bodde. Og med andre da, vi visste jo ikke helt hvorfor de andre rettet opp hånda. Det var jo gitt ganske mange grunner til det da. Var det fordi de ville bli frelst og ikke var det før? Altså bli kristne, eller var det ikke? Det var litt ute, hersket det jo stor usikkerhet rundt. Eller var kanskje bare mor der og syk? Eller hva var det som skjedde? Noe skjedde, og spennende var det på en måte. Men i menighetsbladet, eller misjonsbladet, eller kall det hva du vil, senere en gang, så kunne vi lese om at 14 stykk ble frelst den kvelden. Det er fortsatt sånn som på 80-tallet. Bare at i dag er det litt bedre lyd- og lyseffekter, og som regel er de her fremme litt mer driller på hva de holder på med. Men ufattelig likt som på 80-tallet. Det er min erfaring. Jeg vet ikke hvordan det er her, men rundt der jeg bor, så er det samme dreisen på det på en måte. Har du opplevd dette? Kjenner du igjen dette her? Og hvor er du hen i dette? Eller vi kan be frelsesbønner. Du gjentar de ordene som jeg ber deg si, og så ber du en bønn som jeg dikterer deg på, og så ber vi en setning. Og når du da er ferdig med den bønnen, og jeg sier amen, og du sier amen, så har du blitt frelst. Så kan alle be denne bønnen etter meg. Når du gjør det, vil du bli frelst. Så enkelt er det. Det står i Bibelen at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Vi har akkurat lest det i Romerbrevet, ikke sant? Kanskje du har opplevd noe av dette. Kanskje du har opplevd det bra. Kanskje ikke. Og det jeg sier nå, det mener jeg. Kanskje noen har opplevd noe av det jeg nå sa. Jeg opplevde noe av det du sier nå, som ligner litt på det. Og jeg opplevde det bra. Det ble et vendepunkt i livet mitt. Da vil jeg si til deg, Gud velsigne deg for det. Så tror jeg det sitter noen her og opplever dette ubra. Du fikk meg som ikke tak i noe. Du ble lovt noe du ikke helt så du fikk. Så du måtte prøve om igjen en gang, og om igjen en gang, og om igjen en gang, og om igjen en gang. Og det ble aldri helt sånn med deg, sånn som du hørte at venninner de og kompisen din fikk det. De vittner gjerne på lørdagen etterpå hva et eller annet bra som hadde skjedd når de var med på dette her, og du kjenner at nei, det skjedde ikke for meg. Jeg vil spesielt snakke til deg i kveld. Jeg tror ikke det er så dumt det du føler, nemlig. Jeg tror bare du skal være ærlig på det du kjenner. Bare si det som det er. Jesus som evangelist. For eksempel når han Nikodemus, husker du ikke han i Johannes 3, så kommer der en rådsherre, altså en som er en skikkelig greie på ting, en viktig innflytelsesrik person i samfunnet. Han kommer på kvelden, eller på natta, sikker for det at han var travel antageligvis, han jobbet lange dager. Så på natta kommer han til Jesus, for det er noe som er så viktig for han, at han er nødt til å få greie på det, og det er hvordan kan jeg bli kristen? Eller han sier, hvordan kan jeg arve evig liv? Sant? Men det er hvordan kan jeg bli kristen, hadde vi spurt om. Det Jesus ikke gjør, det er å be frelsesbønn med ham. Det er jo litt rart. Jesus sier til Nikodemus, du må bli født på ny. Og Nikodemus sier, hva er du snakker om? Mener du at jeg kan gå inn igjen i magen til mora mi og komme ut igjen en annen gang? Sier han. Så rart hørtes det ut. Hvorfor gjorde Jesus sånn? Eller Peter og deg, senere når vi leser om det i apostlenes gjerninger, hvorfor leser vi ikke at de ba frelsesbønne med folk? Hva var det Peter og deg ikke hadde forstått? Er du ikke med? Paulus sitt poeng her i Romerbrevet, som vi leste nå innledningsvis,
det at ingen kan påkalle en som de ikke tror på. Han spør sånn i vers 14, men hvordan kan de påkalle en som de ikke kommet til tro på? Så når vi leser her nå i Romerbrevet 10 om det å tro, så sier Paulus det at det å påkalle her, det altså å leve i tilbedelse til Jesus. Det å høre Jesus til og leve i en daglig tilbedelse til han. Da du blant de som påkaller Herrens navn. Du lever i lyset hos han, du følger han, du tror på han, fordi at du møtte han i dag og ble frelst og kjenner han. Og det å bli frelst her i teksten her, det altså å bli evig frelst. Så det Paulus sier her i Romerbrevet 10 det at du som hører Jesus til og kjenner han, som fortsetter å høre Jesus til og kjenne han, og følge han, du skal helt sikkert en dag bli frelst hjem til himmelen. Du skal ikke bli til skamme. Er du ikke med? Og derfor kommer den der lange, på en måte litt sånn uhyggelige rekkefølgen, som alle her inne helt sikkert har hørt noen sagt noe om før, for det er en nyttig rekkefølge for oss å ta inn over oss. Det står her i vers 13, for hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og så kommer det vers 14. Men hvordan kan de påkalle en som de ikke kommet til tro på? Det var det vi hadde, og så videre. Og hvordan kan de tro på en som de ikke hørt om? Det er nummer 1. Folk må altså høre om Jesus for å komme til tro på ham. Og nummer 2. Hvordan kan de høre uten at noen forkynner? Noen må altså gå til det mennesket og forkynne, sånn at det mennesket kan høre, for at det mennesket kan tro. Er det ikke mer på logikken her? Så ser vi jo, dette er jo et brev til meg og deg. Og hvordan kan noen forkynne hvis ikke noen sender dem? Så plutselig sitter alle kristne med et ansvar. Oi, jeg må være med å sende, jeg må være med å gå, jeg må være med å forkynne, jeg må være med å gjøre det mulig for andre å høre om Jesus, sånn at de kan tro på ham, og sånn at de kan leve i påkallelse av ham og en dag bli frelst. Og dette er det største jeg vet i hele Bibelen. Troen kommer til oss. Det er Lars med i Romerbrevet 10, 17. Så kommer da troen. Du velger ikke Gud. Hva skal jeg si? Du skal slippe. For Gud kommer til deg. Troen kommer til deg. Troen kommer alltid til deg. Det er alltid troen som kommer til deg, og ikke motsatt. Det er det store. Det er når du ser det. Gud kommer til meg med troen sin. Gud gir meg tro. Og han kommer ikke bare til meg, han kommer etter meg. Gud springer etter meg med tro. Han omgir meg på alle kanter. Og det Gud gjør er at han vil gi meg tro på ham. Han gir meg tro. Det er en helt, helt annen ting enn å si at jeg fant Gud og valgte han, hvis du skjønner. Nei, Gud fant meg og valgte meg. Det var han som valgte først. Det var han som bestemte. Det var han som ville det sånn. Gud elsker deg. Gud sendte sin sønn for å dø for dine synder. Gud ønsker at du skal høre Jesus til. Gud ønsker at du skal ha et evig liv. Gud vil si til meg at du skal ikke bli til skamme, du som tror på han. Det skal bli sånn som han har sagt. Gud ønsker å frelse deg. I hele Bibelen ser vi dette. Les hvor du vil henne om hvordan Gud elsker mennesker. Så ser vi at det er Jesus, det er han som leter etter oss. Du ser de mange lignelser om hurder, gjetere og sauer som går så ville, ikke sant? Så hele tiden ser du igjen, Jesus går og leter etter hvem da? Meg og deg. Etter de som gikk seg vill, etter de som ikke klarte seg selv, etter de gikk gale. Han leter opp de som gikk gale for oss å gjøre. Jesus leter etter oss. Jesus ber for oss. Jesus dør for oss. Jesus kaller oss. Jesus elsker oss. Jesus tilgir oss. Det er Jesus som kommer til deg. Jesus elsker deg. Så sier noen at vi har jo fått en fri vilje.
Og da kan du bruke på en måte den frivillige til å velge Gud. Vi har alle fått frivillige, så du kan bruke din frivillige til å velge Gud. Og da vil jeg si at sånn det ikke. Den frivilligen vår, som vi skal komme litt inn på den litt senere, den sterkt oppskrutt. Jeg kan til en viss grad velge en del ting. Jeg kan velge å la være å gjøre en del ting, og jeg kan velge å gjøre en del ting, helt klart. Og jeg skal ikke på en måte sluntre under det. Men det stikker ikke veldig djupt. Når alt kommer til alt, så jeg bonden. Jeg ikke fri. Jeg bundet i bekymring, i troløshet, i blindhet, i egoisme, i rykter, i frykt. Jeg elsker ikke Gud. Jeg tror ikke på sannheten. Sånn kommer jeg til verden. Sånn jeg alene uten Gud. Men troen, den kommer likevel til deg. På tross av hvem du Jesus troen. Det Jesus som kommer til deg. Det å møte Jesus og det å begynne å tro på Jesus, det akkurat det samme. Men du som da har møtt Jesus, du sier at du velger Jesus. Ikke sant? Det var en stund jeg tenkte, når jeg opplevde dette her, da var jeg sånn 19-årsalderen, da tenkte jeg skal aldri mer synge sangen sånn «I have decided to follow Jesus», for dette, han hørte litt sånn blæret ut, tenk at jeg skulle velge å følge han, er det noe stort, er det med? Så jeg valgte den vekk, sånn sang synger jeg ikke. Skjønner for han en melding. Det bra. Det utjevner seg. Er du ikke med på den? Så da tenkte jeg at jeg vil ikke synge sånne sanger om at jeg velger Gud og sånn, for dette det, nei, jeg vil bare synge sanger om at Gud velger meg. Nei, når Gud velger meg, og jeg ser det, så velger jeg han. Ikke sant du gjør det? Du retter opp i han, og du bøyer noen kne, og du griner noen tårer, og du har en tusenvis av følelser. Ikke heller, du stopper igjen, og du griner, og du, alt det der. Ikke sant du gjør det? Du har møtt Gud. Du har møtt han som elsker deg, som valgte deg, på tross av alle dine feil og mangler, og alt mulig. Så da det sånn at de der møtene som jeg på en måte ironiserte ved begynnelsen, det ser litt sånn ut når folk møter Gud også. Det er bare, egentlig bare rekkefølgen. Er du med? I det øyeblikket jeg ser Gud har valgt meg, så sier jeg til Gud, jeg velger deg. Hvis det sånn at jeg kan være med deg, så vil jeg være med deg. Og da bekjenner jeg det med munnen, og jeg bekjenner det med livet mitt. Jeg begynner å følge Jesus, jeg begynner å ha lyst til å følge Jesus, og du ser det, du legger merke til det om du vil eller ikke. Jeg avslører meg om jeg vil eller ikke. Jeg vil følge Jesus. Jeg vil høre Jesus til. For det han valgte meg. Og det romerbrevet da egentlig forteller det, at det ingen forskjell. Romerbrevet kapittel 1, 2, 3 snakker særlig om dette. Det ingen forskjell. Det ingen som kan si at jeg kommer fra en viss fin slekt. Jeg er slekt til Abraham. Det hadde vært litt kult å være der da. Og noen var det. Og for så vidt det. Men Paulus han tenker på som alle menneskene og til syvende og sist sier at ja, det forskjeller på dykket, og det forskjell på dykket. Det en del forskjeller her som vi kan, og viktige forskjeller, men til syvende og sist, innenfor Gud, så det ingen forskjell. Alle har syndet og står uten ære foran Gud. Det egentlig da romerbrevet forteller deg. Ingen kan unnslippe. Og ingen glemt. Det egentlig det romerbrevet forkynner. Ingen kan unnslippe, komme en annen vei inn til himmelen, komme seg unna Gud med, ja, komme unna radaren til Gud. Ingen kan unnslippe. Og så det beste da til slutt, altså, ingen er heller glemt. Kjære Jesus, velsigne deg, jeg sa, for navnet ditt skuld. Amen.